Hei igjen her på Kents Kontrapunkt, en forfatters vlogg heter det. I dag så skal vi snakke litt grann om matematikk. For hva skal egentlig til for å gjennomføre det grønne skiftet her i verden, worldwide, innen år 2050, altså bare 26 år. Så skal jo alt være på plass, og så skal altså været i Halden og i New Delhi være bedre enn det er i dag, i 2100, da har man sikret at været er bra. Og dette tror folk på, altså. Hva er det egentlig som skal til? Jo, vi må vende oss bort fra fossile hydrokarboner. Det er tid for fornybar energi, og uendelig med vind- og solkraft venter. For hva trenger vi hos fossil kraft til? Altså fossile hydrokarboner, hva skal vi med de? Tiden er inne, nå er det tiden for grønt skifte. Grønn revolusjon for å redde planeten og menneskeheten. Stort sprang forover for å påstå et plan for å redde planeten. Og pusse nok også tjene veldig mye penger på den kommende enorme katastrofen som lurer der i fremtiden, en sånn naturkatastrofe. Som lurer i fremtiden, som alle kan se, er en fantastisk, utrolig skummel katastrofe. Og i motsetning til andre naturkatastrofer, så skal altså denne bli veldig profitabel. Og hele samfunnet skal bli mye, mye bedre. Pussy nok. Det er det også mange som tror på. Men hva skal egentlig til for å gjennomføre det grønne skiftet og erstatte all energien vi får fra fossile hydrokarboner med strøm fra vind og sol? For det er det som er alternativet. Hva er det som må til? For det ene som står imellom denne modige grønne verden og dette fantastiske revolusjonen som nå er pågått, det er jo matematikk. Og matematikk er litt sånn dumt, fordi det er sånn postmodernismens nemesis. Alle postmodernistene, de sier jo at alt er relativt, og alt kan liksom, alt kan diskuteres, og sånn. Matematikk kan ikke diskutere. 2 pluss 2 er 4. Ferdig. Det er ikke noe å diskutere. Derfor hater postmodernister og globalister, de hater matematikk. Og politikere, de kan ikke matematikk, så de klarer ikke å beregne noen ting. De klarer ikke å beregne at alt går gærent. Budsjett sprekker og alt mulig rart, øser ut penger og alt går gærent. Matematikk er altså kjempeviktig når det kommer til det grønne skiftet. Fordi hvis vi kvitter oss med fossilt brensel til transport, vann, varme og varmt vann og skip og biler, for det er ikke bare det vi brenner og lager i kullkraftverk og oljekraftverk og gasskraftverk som skal vekk. Altså all bruk av fossil energi skal vekk. Og hva vi skal lage asfalt av, det er litt uklart, men eller 4000 andre produkter. Fordi olje er ikke bare olje og naturlige hydrokarboner, er altså ikke bare noe vi brenner og forbruker til å lage CO2. Det er også verdens viktigste råvare for over 4000 forskjellige produkter, og du er omgitt av dem. Det er i skoene dine, det er i plastflaskene dine, det er i klærne dine, det er i mobiltelefonen din, de er i alt sammen. Og biler, og hvordan verden skal klare seg uten det, det er det ingen gang noen som har lyst til å diskutere. Men det er visst viktig å bare bli kvitt alt sammen. Just stop oil. Ja. Alt må vekk. Men for å også erstatte de hydrokarbonene vi bruker på energi, for å varme opp vann og skape lys i lampene våre, Da er det altså, vi må bygge sinnssykt mye nytt. Både av vindkraft og solkraft og overføringskabler og reguleringsmuligheter. Altså, det her er det satt nå. I dag, for å se litt på tallene, i dag så har vi altså fått, vi har rundt 440 atomkraftverk over hele verden. Og for å gjennomføre det grønne skiftet, så trenger vi altså innen 2050, og ha 21 000 atomkraftverk. Okay? Vi må altså bygge fra 440 til 21 000 atomkraftverk innen 2050. Fordi nå er jo atomkraftverk og atomavfall, det har blitt erklært som grønt. Det er miljøvennlig. Det er mye, mye bedre enn plantenæringen CO2. Det er mye mer miljøvennlig.
vi kommet så langt ned I trakta. Så kan vi ta vannkraftverk, vi trenger jo de også, bruke alt vi har. Vi har omtrent 50 000 av dem på verdensbasis I dag. Og vi må bygge 1 million nye innen 26 år. 1 million nye vannkraftverk, altså. Hvor de skal bygges, det litt uklart, men det det vi trenger. Og så har vi altså 500 000 vindturbiner på verdensbasis. Det litt uklart hvor mange det men rundt 500 000. Og det må bygges 28,75 millioner fram til 2050. Fra 500 000, halv million, til 28,7 millioner fram til 2050. Da har vi teoretisk sett nok energi til å erstatte de 85 millioner fat med olje vi forbruker hver dag. Og det jo skremmende mye, men nå vi en gang 8 milliarder mennesker som skal ha mat og vann og alt sammen, så ja, vi trenger energi. For uten energi så vi huleboere. Og hvem har lyst til å bli det? Ingen. Og det derfor bruken av kullkraft øker I alle fattige land. Fordi det billig, det lett tilgjengelig, det kortreist, og det gir energi og folk bedre kår. Og folk som får bedre kår, de enige med politikerne og stemmer på dem igjen. Mens folk som har dårlige kår, de gjør opprør. Sånn at her dette står om samfunnsstabilitet, men dette forstår ikke norske politikere. Det å tukle med et energisystem, det altså å risikere hele samfunnsstabiliteten, men det driter I. Fordi som sagt, det en fremtidig katastrofe som spådd av fremtidsempiri og vitenskapsmenn, som altså truer der I det. Den ikke her nå, men den kommer, og den vil altså drepe oss alle. Så alle de negative tingene rundt den enorme utbyggingen, det altså detaljer I forhold til den truende katastrofen som ingen har sett enda, og som bare spådd, men som absolutt helt bombesikkert, uten diskusjon, vil være verre enn det vi opplever med å bygge alt dette. Men det nytter jo ikke bare bygge masse kraftverk, du må også knytte disse sammen. Da. Og det elektriske overføringsnettet I verden som I dag sender rundt 25 petawattimer per år, det skal altså bygges ut og sende ut 242 petawattimer. Fra 25, hvor mye en petawatt det ikke bry deg om det. Det ikke mye, det jævlig mye, det mer enn det. Men 25, det skal altså tidobles. Det en tidobling på 6 år skal dette nettverket, og gud, hvor kobberet skal komme fra, det det ingen som vet. Det ingen som tenker på. Fordi matematikk, ved en gang du begynner å diskutere det med klimahysterikere, så går det I svart. Det vil de ikke diskutere, fordi du kan ikke diskutere med matte. Så dette sånn der trylleformel, vi bare gjør tralala, og så blir det litt sånn bra, ikke sant? Så la oss si at vi starter fra 1. februar I år, så må alt også være klart I 1. januar 2050 for å redde kloden. Og hvis vi ikke klarer dette, så går jorden under. Da går menneskeheten under, da går sivilisasjonen under, fordi da blir altså klima så varmt at det blir ulevelig på planeten, visst nok. Det riktig nok ikke noen som har opplevd det ennå, og det har ikke skjedd tidligere. Når det har vært varmere I tidligere tider menneskehetens liv, men denne gangen så vil det altså bli så varmt og utrolig farlig at vi vil dø alle sammen og menneskene, milliarder risikerer å miste livet og ingenting vil gro seg og vi alle sulter ihjel. Hvordan vi skal unngå å sulte ihjel fordi vi ikke lenger kan lage kunstgjødsel, det det heller ingen som vil snakke om. Og det dessverre på det nivået som regjeringsmedlemmene våre og regjeringen vår opererer på. De vil ikke forholde seg til matematikk. Og for å altså bygge ut disse her 242 petawattimene som skal overføres, dytte strøm hit og dit, så har vi altså bare 9447 dager på oss fra 9447 dager. Det var altså fra 20. februar 2024. Det blir lagt en engelsk film om dette også, som ligger på YouTube. Dette betyr at vi også må installere 2,08 gigawatt ny kapasitet per dag, inkludert søndager og helgedager. Så 2,8 gigawatt ny kapasitet. Og det 268 gigawatt vindturbiner. 260 nye vindturbiner hver dag, hele tiden, fram til 2050. Jeg vet ikke hvor vi skal få ressursene til det fra, men det kan sikkert vindkraftindustrien forklare. Nei. Forholder seg ikke til det.
det gjelder. Fordi det man i praksis har gjort her jo åpne for en ekstrem ressursbruk, både av ressurser, naturressurser, av naturområder, av, og alt sammen har gitt det private kapitalkrefter som skal bygge alt dette her sånn, og få offentlige penger, altså dine skattepenger, for å gjøre det. Og det er jo derfor vindkraftindustrien ikke vil forholde seg til slike tall. Fordi vi har bare lyst til å bygge mer og mer og mer, de sier ja takk, la oss bygge. Ja, fordi, som sagt, de selger. Men altså, det holder jo ikke å bygge 268 gigawatt vindturbiner, for de fungerer bare en tredjedel av tiden. Så du må altså bygge enda flere for å lade batterier, så da trenger vi bygge enda flere batterier som vi kan ha som backupstrøm. Eller hydrogen, og så videre, og så videre. Så og energitapet må vi også kompensere for, så da må det bygges enda flere vindturbiner, enda mer solkraft, for det aldri nok. Det blir alltid bygges mer. Du spør disse selgerne av vindkraft og solkraft, hvor mange vindturbiner må vi ha? Så er det flere. Det er som spør en gitarist, hvor mange gitarer du trenger. En til er alltid svaret. Det blir aldri nok. Det er ikke fordi de er selgere. De selger et produkt, og de vil selge mer. Og de styrer jo hele Stortinget, og styrer hele samfunnet, og styrer EU og styrer, og så... Ja, og gi sikkert masse penger under bordet til folk for å være enige i dette her, sånn at man kan få fart på salget. Vi trenger altså vanvittige ressurser, og vi trenger altså komisk nok fossil energi. Og vi trenger sement for å bygge alle fundamentene og vannkraftdammer og fundamenter for vindturbiner og sånt. Det er jo helt astronomisk, jeg har ikke regnet på det. Energien som brukes til å produsere disse fornybare kraftproduksjonsmidlene vil også være utrolig økning av energibruk som vi ikke har. Og det ser vi jo holde på å gå gærent allerede, fordi nå prøver man jo å elektrifisere Norge, og vi ser jo hvor galt det holder på å gå. Og det er altså før man begynner virkelig å kutte ut fossil energi. Så ja. Matte. Mm. Er det nok sjeldne metaller i verden til å produsere alle disse kraftgenereringsmidlene og batteriene? Er det nok naturressurser? Nei. Er det nok diesel til å åpne alle gruvene som åpnes? Altså det her snakker vi gruver overalt for å grave ut alt som er av mineraler og kobber og metaller og alt mulig rart. Er det nok diesel for å drive maskinene for det der? Innen 2050? Nei, og du kan ikke begynne elektriske maskiner, fordi vi må først bygge alt dette systemet, og så kan du begynne å bruke elektrisiteten. Så nei, ikke nok av det heller. Og antageligvis vil det CO2-utslippene fra denne gruvedriften være en... Nei, det, altså, du vet, klimaindustrien og klimahysterikere forholder seg aldri til helheter, ok? De klarer ikke koble sammen alt de sier til en helhet som gir mening. Og derfor er det alt sammen plukket ut av kontekst og presentert som liksom fakta her og der og sånt. Men til sammen, hvis man ser på helheten i det, så gir dette ingen mening, men det er altså en veldig, veldig stor trussel. Men altså, solenergi da? Vi må jo bygge solkraft nå og se at når skal solkraft bli stort igjen i Norge? Nå er det 50, jeg tror det er 50 konsesjonssøknader om å bygge solkraft i vinterlandet, hvor solkraft ikke virker hele vinteren, så det kommer jo til å bli sikkert kjempelønnsomt. Det virker ikke om natta heller, ikke når det er overskyet heller, så ja. Men det er veldig gøy å bygge da, fordi man får jo subsidier til AS-et sitt, så man får litt aksjeverdier. Og vi må altså, i verden da, så må vi altså, hvis vi regner 10 watt per kvadratmeter, altså med et sannsynlig i snitt. Det høres litt ut, men de blir jo utslitt, disse solpanelene, etter 20-30 år, og da må du bytte ut alle sammen og bygge nytt. Så må vi altså dekke 208 kvadratkilometer med solpaneler hver dag frem til 2050. Det vil gi 2196 millioner kvadratkilometer med solcellepaneler, eller på størrelse med Saudi-Arabia, og det høres ikke så veldig stort ut. Også fra 2050, for da etter at man har lykkes med å bygge alt dette, uten å kunne forklare hvor alle ressursene skal komme fra, så må man altså bytte ut 208 kvadratkilometer med solcellepaneler hver dag, fordi det blir utslitt for alltid.
i evighet. Og Washington DC på 177 kvadratkilometer, og Jan Mayen på 377 kvadratkilometer. Så det blir en stor jobb, det blir mye å gjøre. Og som sagt, du kan ikke resirkulere solcellepaneler eller vindmølleblader, eller mye av vindmøllene, sånn at hvor du skal gjøre avfallet, det ikke så godt å si da. Eller batteriene. Men sannsynligvis så må det innføres noen avgifter eller noe, jeg vet ikke. Fordi ingen har gjort matematikken på det, fordi det bryr ikke klima. Altså, klimaindustrien, klimahysteriet drevet ikke av politikerne eller av miljøorganisasjoner. Den drevet av de som selger miljøløsninger, altså klimaløsninger, sånn som vindkraft, solcellepanel, batterier og sånt. Og de private kapitalkreftene som skal bygge alt dette, og kablene, det de som driver klimasaken videre. Ok? Det de som presser politikerne til å gjennomføre dette, sånn at de får solgt mer og mer. Politikerne eid av disse private kapitalkreftene, og de gir dem bare mer og mer og mer penger, fordi de har panikk, fordi den store katastrofen, en gang i fremtiden, som helt sikkert kommer, fordi alle kan spå fremtiden, det jo helt sikkert, særlig været og klima, det kan man spå i fremtiden, nei. Men forskere sier de kan det. De vet hvordan klima blir i år 2100, hvis vi gjør sånn, eller hvis vi gjør sånn. Gud vet hvordan de får til det, men de kan sikkert forklare det selv. Jeg vil ikke diskutere det med meg i hvert fall. Alt dette her skal altså bygges, og avfallsproblematikken fra solceller og vindturbiner og batteriene, det vil man rett og slett ikke snakke om. Det er så stort at det kan ikke beregnes, rett og slett. Og så er det en ikke-sak. Men, da blir det i hvert fall bare batteribiler, og nei, det blir ikke det heller, fordi det ikke ressurser nok til det heller. Så da vil nok prisen gå på det også, etter hvert som ressursene blir knappe, så da det egentlig bare rik folk som har råd til å kjøre bil, og da slipper du det. Da trenger du ikke eie noe, og så kan du være lykkelig. Fordi dette kommer ikke til å virke. Matematikken beviser at det grønne skiftet umulig. Og det har det matematikken gjort i 30 år. Det å bare starte opp det grønne skiftet meningsløst. Fordi det kan ikke fungere. Det rett og slett komplett umulig. Det umulig fysisk, det umulig naturressursmessig, det umulig matematisk, det umulig logisk, det umulig økonomisk. Så hvorfor holder de på med dette? Jo, fordi vindkraftselgerne sier at det lurt. Og gir antageligvis politikerne penger under bordet for å være enige at dette lurt. Det har jeg mistanke om. Det finnes nesten ikke noen annen logisk forklaring. Så for å produsere hvert batteribilbatteri, så må du også behandle 25 000 pund med saltlake for å finne litium, 30 000 pund med malm for kobolten, 5 000 pund med malm for nikkel og 25 000 pund for malm kobber. 25 000 pund, det jo mye da, det det 12 000 tonn. Nei, kilo. Ja, det mye. Og det for hvert eneste batteri. Tonnevis av ressurser som skal graves ut og behandles. Og alt dette bruker jo energi. Det å skape et batteri til en Tesla, det bruker enorme mengder med energi, ressurser, gruver, utgraving. Altså, ja. Sånn at dette her jo ikke bærekraftig. Det ikke nok kobber i verden for å bygge disse bilene heller. Sånn at du får ikke noen bil. Det jo grunnen til at Mercedes og Audi har sagt at vi bestemte å gå for bare bygge batteribiler, men det har vi jo bestemt oss for, det kommer vi ikke til å gjøre. Og du trenger stål, og du trenger aluminium, og du trenger... Altså, du snakker liksom om 200 tonn av jordskorpen som må graves ut bare for å lage ett batteribil. Og derfor kommer vesteparten fra Kina, for der har de rett og slett ingen miljøkrav og ingen klimakrav. Der graver de som faen bare for å selge mest mulig. Så Kina gjør det jo bra. Så biler, det blir bare for de rike i dette paradiset i 2050. Men det gjør egentlig ingenting. Altså, du trenger ikke bry deg med at du ikke får kjøre bil, fordi all asfalten borte. Fordi asfalt lagd av olje. Så det blir grusveier. Så det grønne skiftet, det betyr at etter 2050 så vil du ikke ha strøm. Du vil ikke ha energi nok. Du vil sykle på grusvei, som man gjorde altså i Kina under Mao. Det fremtiden din. Og dette, altså, ikke ta mitt ord for det. Ta matematikken for det, fordi 2 pluss 2 altså 4.
Du kan ikke gjøre som politiker og si at 2 pluss 2 35. For det det ikke. Det feil. De tar feil, ok? Politikerne tar feil. Miljøorganisasjonene tar feil. Alle pressgruppene tar feil. Det ene som har rett, det altså vindkraftselgerne og solkraftselgerne. De har helt rett, fordi de har bare lyst til å selge mer, og det får de til. Og de får penger for det. For det det handler om. Selge, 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 og tjene penger, tjene penger, tjene penger. Og så har du politikere som selvfølgelig skal gjennomføre sine bærekraftsmål, for det viktig for dem. Men hva skjer når bærekraftsmålene ikke blir nådd? Ingenting. Ingenting. Det spiller ingen roll. Bare tull. Det viktig for politikerne, fordi de har bestemt det, og det ligger prestisje i det. Men det ikke viktig for noen andre. Det kommer ikke til å skje noe. Bortsett fra den store katastrofen som garantert kommer dit en gang i fremtiden, når klima går amok. For det helt, helt sikkert. Ifølge vitenskapen som har fremtidsempiri, så kan de si med 100% sikkerhet at det blir så varmt at du klarer ikke å overleve. Fordi de kan spå vær og fremtiden, vær og klima i fremtiden. Nei, de kan ikke det. De kan ikke vite om det blir kaldere eller varmere i fremtiden. Selv om de har rett. Altså, her det viktig. Her det viktig å skille mellom klima, vitenskap, som måler klima og sånt nå. Men det grønne skiftet har ikke noe med klimavitenskapen å gjøre. Det løsningen på det problemet som økt varmere klima skaper. Altså disse løsningene har ingenting med klimaforskning å gjøre. Dette løsninger som har kommet opp på denne måten. Jeg synes vi skal bygge vindmøller, fordi en vindmølleselger sa det var lurt. Det metoden. Det metodikken bak dette. Så, just stop oil. Affordable and clean energy. Climate action now. Og disse pressgruppene, de holder nå på, de skjønner ikke at de nyttige idioter for en enorm mengde kapitalkrefter og en bobleøkonomi som holder på å løpe fullstendig løpsk, bare her i Norge, men også over hele verden. Så, for det altså ikke bare drivstoff, dette her. Det ikke det. Her har vi den fine pengemølla som står bak. Jeg har vel laget noe om dette også. Her går oljepenger og skattepenger inn til politikernes pengebinge. Så går pengene i en fondstrøm til klimaindustrien, klimaforskningsindustrien, Cicero, kraftindustrien, næringslivet, vindkraftindustrien, miljøindustrien, altså klimaaktivister og pressgrupper, klimanettsiden, klimamedia og nettsider, NRK, bistandsindustrien, alle disse her sånn, de klimaparasitter, de lever av klimasaken og høster da, får selvfølgelig subsidier og støtte for å støtte opp om politikernes politikk. Så alle tjener penger, og disse her alle som med i denne loopen her sånn, de ønsker mer av dette. De ønsker mer klimapolitikk, fordi den pengestrømmen av oljepenger og skattepenger, den ustoppelig. Og dette hva jeg kaller en klimaboble. Og de som blåser i vei på denne mølla, det World Economic Forum, United Nations, EU, få fart på pengemølla, for dette her kommer til å bli så farlig. Så farlig det. Så ja. Men fossile hydrokarboner, det altså ikke bare drivstoff. Det altså verdens viktigste ressurs for industrien. Over 4000 produkter får vi altså fra plastikk, maling, båter, biler, solbriller, sko, alt mulig. Altså, plastikk så viktig, og uten hydrokarboner, så vi steinalderen igjen. Du forstår ikke hvor viktig plastikk Bare tenk på flasker, hvor mange flasker. Plutselig har hele industrien gått over til plastflasker, sånne kvapseflasker. Før så ble disse vaska. Før det var glassflasker som ble vaska og resirkulert. Det slutt på. Og så ble det plastflasker som ble vaska og resirkulert. Det slutt på. Nå ble alt sammen knust, og så ble det laget på nytt igjen. Alle flaskene. Og det må det jo bli slutt på, fordi vi har ikke noe plastikk lenger. Så da må vi gå tilbake til glassflasker. Ser du noe tegn til det? Nei. Men plastsugerøret ditt, det borte. Ikke bare her i Norge, altså. Det borte i Australia, det borte i New Zealand, det borte i mange, mange land. For dette sånn worldwide greie, det sånn hysteri, nå går vi løs på plastsugerør, av en eller annen merkelig grunn, som en sånn symbolpolitikk, for å vise at politikerne gjør noe, men de gjør egentlig ikke det. Så dette her en kjempende just stop oil. Det altså en kjempetrussel mot den moderne verden, og moderne sivilisasjonen og sender oss i praksis tilbake til steinalderen. Du skjønner, du kan ikke lage noe av elektrisitet, ok? Du kan ikke lage alle disse tingene av elektrisitet. Det går ikke. Just stop oil, sier de. Altså,
du kan ikke lage en mobiltelefon av strøm. Du kan ikke lage et tog av strøm. Ok? Du trenger ressurser. Ok? Strøm er egentlig bare energi. Det er ikke det samme som en råvare, sånn som hydrokarboner er. Og man klarer ikke, altså politikerne forstår ikke dette engang og det. Så, ja. Da har vi gått gjennom. 26 år må vi bygge 10 ganger mer kraftoverføringskapasitet. Og igjen, det er jo de som bygger alt dette, og de som selger kobber er jo kjempeglad. De som har aksjer i alt dette her, de er kjempeglad. Alle som egentlig er inne i denne her sånn, er jo kjempeglad for at dette pågår. Men det handler bare om penger. Men de kommer aldri til å oppnå det de gjør, men det bryr de seg ikke noe om. Fordi de tjener penger, og de driter i hvordan det går med samfunnet når dette mislykkes. Og det vil mislykkes. For avindustrialiseringen i Tyskland er nå allerede svært alvorlig. Bilindustrien holder på å gå konkurs der. Norge mister jo stadig mer industri. Og, ja, fordi strømmen blir for dyr, og energien blir for dyr. Og dette her er en katastrofe. Fordi politikere kan ikke matte. Og de bryr seg ikke om matematikk. Ok? Hadde politikerne våre på Stortinget hatt en kalkulator, så ville dette aldri, de ville aldri begynt på det. Fordi svaret på det grønne skiftet, det er brennende giraff. Ok? 2 + 2 er giraff. Det er det de har finnet ut. Og du vet, når du ikke kan matematikk engang som følger med på ungdomsskolen, og så sitter du og styrer landet vårt, da mot en veldig, veldig, veldig alvorlig og skadelig fremtid, da basert på altså rene fremtidsspådommer. For det er det det er. Det er spådommer. Man sier at ja, men katastrofen i fremtiden vil bli verre enn konsekvensene av det grønne skiftet og problemene det skaper. Hvordan vet du det? Den katastrofen du sammenligner med har ikke skjedd ennå. Hvordan kan du vite det? Hvor kommer det fra? Får vi se på tallene. Da, men der er det heller ingen tall. Det er bare en påstand. En rent propagandapåstand uten grunnlag i det hele tatt. Sånn at det grønne skiftet, det vil altså aldri skje. Det er matematisk umulig. Det er en parodi. Det er en revolusjon for de dumme av de dumme. Dessverre. Men det handler som sagt ikke om det. Og det handler om penger. Og derfor kan fakta kan ikke stoppe grønt skiftet. Jeg kan si dette på TV, og jeg kan si dette her på blogger, og du kan spre det. Men fakta er ikke interessant, fordi grønt skifte handler om å prøve. Okay? Det er lønnsomt for de private selskapene som skal bygge alt og opprette alt. Politikerne er helt besatt av å nå klimamålene, som de er uoppnåelige, men det spiller ingen rolle for dem. Fordi de har overvist seg selv om at dette skal de få til. Og dette er så stort og omfattende at det er ikke mulig å stoppe det med fakta lenger. Det må stoppes av velgerne, og det vil ikke skje før velgerne oppdager at de er konkurs. Da vil de kanskje velge nye politikere. Kanskje. Det vil foregå helt til vi er tomme for penger, energi, ressurser, natur og muligheter, og til slutt så punkterer altså dette klima- og luftslottet, fordi det er ikke gjennomførbart. Men herregud, så mye penger vindkraftindustrien og solkraftindustrien og bistandsindustrien og klimaindustrien og miljøindustrien og vindkraftindustrien og næringslivet og kraftindustrien og kraftforskningsindustrien og alle sammen. Herregud, så mye penger de tjener i mellomtida. Soper inn, banker, alle sammen, alle kapitalkrefter som er med på dette, som ikke lenger er opptatt av profitt, men opptatt av å redde naturen, særlig. De soper inn, for dette her er en klimaboble, og det har jeg laget egne podcaster om, som du kan se. Så derfor er det nok for i dag. Se de andre videoene mine om denne bobleøkonomien. Takk for i dag. Takk til for øvrig Geir Hastes, som lagde regnestykket som jeg har stert, og han kan litt om det. Støtt podcasten. Trykk liker. Liker. Alle må trykke liker, ok? Fordi det gjelder på algoritmene til Facebook. Da liker Facebook meg. Det er bra. Støtt postkassen. Du kan også vipse til 763-749, for dette er privat tiltak. Og hvis du liker det, så kan du betale inngangspenger. Liten. Takk for opplysningen. For det koster jo litt å reise rundt og utstyre og holde på med dette her sånn. Tusen takk til alle som vipser. Det er mange som gjør det. Veldig glad for det. Og kjøp gjerne bøkene mine i bokhandelen. Da sier vi takk for
I dag. Takk for alle vipsinger, og takk til dere. Og husk å dele og like og følge.